velkommen til en ny uke, og i dag så skal jeg vise dere noe. Vi i Ranheimshallen, og den gode gjengen, vi skal springe halvmaraton i Madrid. Og så har vi jo verdens beste sponsor. Vi har nemlig Hoka. Jeg får ikke til, du må åpne til meg. Nå er det rene julaften for hele gjengen, ikke? Så det vi må si da, er jo at alle sammen skal få Clifton 6, som er min sko, den svarten. Og så skal de få Carbon X, som er en løpesko, som er letteste skoene som Hoka har, som vi skal springe halvmaraton. Så jeg tror gjengen har jo faste treningsøkter. Tirsdag er jo fast treningsdag. Så vi starter vloggen med å gi bort sko til hele gjengen. Det er ikke noe jeg synes er artigere enn akkurat det faktisk. Så jeg håper han blir glad. Så tror jeg og håper at han, Elling, sjefen selv, kommer en tur innom og sier hei. Han har jo vært så uheldig og ødelagt kragebeinet sitt, eller skuldra si, men satser på at beina funker for det. Så nå blir det sko til hele gjengen. Nei, jeg vet ikke, det er noe bare skjer på. Har du 41 til det? Vi har vært ferdig med økta. Alle har fått skoene sin. Alle er fornøyd, tror jeg. Så vi skal kalle det en dag. Og så er jeg helt sikker på at vi er de raskeste, de 10 raskeste menn på start i Madrid 29. mars. Så nå er vi faktisk skikkelig på gang her, og så tror jeg det blir bra. Men igjen så må vi jo si takk til verdens beste sponsor. Det må vi jo si. For å fikse sko til hele gjengen her, det er så rått det. Så de er desidert en av råsene, jeg vet. Så da tror jeg vi kaller det en dag, og så ser vi hva resten av uka blir. Dessverre så blir det ikke noe annet på meg, men sånn er det. Vi får ta det senere, og så får vi gjøre så godt vi kan lell av det. Så nå kaller vi det en bra tirsdag, tror jeg. Så noen er fornøyd med bursdagsgaven sin i dag, og det er bra. Så nå skal vi hjem. Her ser dere lunsjen min. Her oppe har jeg tatt oppi salat. Det er spinat, hjertesalat. Her er fermentert rødløk, kylling, agurk, brokkolispira. Her er søtpotet. Så tenkte jeg skulle prøve å sette på TV-en og se om det er noe å... Det er jo NM, så jeg har vært og trent en tur og tenkte jeg skulle sette meg og se på sprinten. Skirenn i dag, så får vi se om det er noe som går på TV-en. Men planen er i hvert fall å få i seg maten her, og noe sunnere mat enn her, det skal man litt lenge etter. Så det er godt også, så nå er vi oppe og nikker. Så jeg har vært litt brent da. Litt brent, men det får gå. Så kjipt om å sitte her og spise mat når jeg gjerne skulle vært i Oslo eller Konnerud, Drammen og gått skirenn, men sånn ble det ikke en gangen her, så får vi bare komme sterkere tilbake. Men da tror jeg vi prøver å få ut litt mat, og så er det bare å gjøre seg klar til andre økta etterpå. Er det kjipt at du ikke skal se meg på TV-en, Bernille? Eller er det godt å ha meg hjem? Begge deler. Jeg skulle gjerne vært der da. Det var rart og godt. Men noen må kjenne på TV også. Så vi 2 og stjerner. Ja. Får vi se noe om det er noe fart her. Så spennende. Nå er vi på plass i Granasen. Ny dag. Nye muligheter. Og i dag endelig så lykkes å ha med seg Ola. Så i dag blir det noe klipp i hvert fall. Det er et godt tegn. Så nå skal vi kjøre en hardøkt, eller prøve for en hardøkt i hvert fall. Og så får vi se om det er noe futt inni kroppen her. Det har ikke akkurat kjentes rått ut de siste dagene, så får vi se om det
Om det gjør det I dag da. Kan det lykkes da. At det snur. Kjentes ikke sånn ut på oppvarming, men jeg tror ikke jeg har snudd ennå. Kjør da. Kjør da. Kanskje den mest kontrollerte idretten vi har hatt I år, det tror jeg. Så gikk sent, gikk kontrollert, og pulsen var lav og grei, sånn middels I hvert fall. Så bedringen så vil ikke jeg si, jeg veldig glad vi ikke går noe skirenn, det kjenner jeg på de beina her. Så nå med behandling på mandagen og tirsdagen og onsdagen og torsdagen, så kanskje vi kan være med å kjempe I Falun neste helg, det får vi nå se. Tida vil vise, men det som fordelen nå, det at jeg får være hjemme og trent I løypa til 2 skitur. Ja. Problemet var at den klassisk, jeg ikke skjøting, så det hjelper meg null og niks. Og løypa til skitur ikke ferdig, så det hjelper meg null og niks. Så, ja. Men det skal være skirenn her, så vi ferdige nå. Nå begynner det å komme folk, så nå bare ta på seg klærne, gå 5 minutter, og så må vi hjem. Så, jeg vil bare spørre deg, du fornøyd? Så bra dette der, synes jeg. Teknisk da? Teknisk funker det jo helt, har ingenting å si om det da. Det tar vi som et godt tegn. Problemet er bare at det ikke går så fort. Det skjer bra, det går ikke fort. Så nå avslutter vi økta, og så tror jeg vi... Det er lørdag, det er fortsatt et par dager igjen. Tida vil vise hva vi skal finne på. Så vi får se. Nå er vi nede på sykehuset. Helt på å skal ta noen bilder. Har jeg vært så veldig å skade hånda mi, så jeg har tatt røntgen nå, så jeg skal prøve å finne en sånn ortoped som skal se på de bildene. Men det var ikke så enkelt da. Der ja, skader jeg på litt mye mykken. Så vi ser om jeg finner det. Så nå sitter han og venter da. Så venter jeg på at en ortoped skal se på bildet mitt. Så det er hånda mi da. Som hoven, den knokkeren her, det er det som er klovn, så... Og nå sitter jeg I bilen, sitter og venter på... Jeg skal videre til å ta CT, jeg tok røntgen I sted, men nå må jeg da videre og ta CT, fordi at de trodde det var et mulig brudd. Så det vil jo si at sesongen så langt eller fremover ser ganske mørk ut, så jeg er nødt til å komme meg inn og få tatt den seten, og forhåpentligvis så slipper jeg gips. Jeg må... Det her er tungt faktisk. Hodet mitt er ødelagt nå hvis jeg skal få en knekken her og nå. Så... Nei, jeg skal gå inn og ta CT, og så får vi se. Men... Nå har jeg satt I bilen bare og ventet, for at jeg orker ikke sitte på sykehuset, men... Ja, det ser ikke lyst ut. Så nå går vi til CT, og så snakkes vi etterpå når jeg snakket med håndkirurg og ortoped og alt mulig rart. Og som jeg sa når jeg satt I bilen, at jeg skulle inn og ta det som kaltes for CT, og så får vi se hvordan det er. Nå har jeg fått svar på CT når jeg kommer meg hjem. Konklusjonen er vel at det er et brudd I fingeren, så her er behandlingen. 2 sånne stripser som jeg må stripse den fingeren, altså den fingeren der på andre hånda, inn mot den, som dere ser. Og så har vel legen egentlig sagt at det skal tas med ro, jeg må ta det med ro I 3 uker da. Og det har vi jo ikke tida til. Så for 3 uker så er vi jo, da er jo skitur ferdig. Så om 2 uker begynner skitur, det vil si at fingeren er nødt til å være bra om 2 uker. Og da er jeg nødt til å, apropos, nå er jeg nødt til å ta telefonen, for nå ringer legen min 2 sekunder. Og da har jeg snakket ferdig med legen. Så konklusjonen er vel egentlig ganske klar.
jeg får ikke lov til å gjøre noen ting med hånda. Jeg skal ha de 2 greiene her rundt fingrene, I hvert fall frem til den 13. februar. Og da skal jeg på ny kontroll, og så skal vi se og ta en beslutning for om jeg får mulighet til å gå skitour 2020. Det har vært årets hovedmål, så hvis det ryker nå, så vet jeg hva jeg skal gjøre. Da får vi se, men I hvert fall Falun og neste helg, det ryker. Det blir ikke noe skirenn på meg, så det blir enda en helg å sitte og se på TV-en. Og det som også greia da, jo at World Cup sammenlagt ryker. Så hva skal du si? Det jo litt sånn, jeg kan jo for så vidt si hva som har skjedd. Og jeg jo et konkurransemenneske som elsker å konkurrere. Og Kalle I går så straffet det meg da. Så vi var en kompisgjeng som vi var 2 kompiser, eller 3 kompiser, som var ute og spilte bowling. Og bowlingen gikk fint og alt der. Og så skulle jeg fære hjem, og så vi en sånn boksemaskin med en sånn boksehanske nesten, som bare går ned. Så det om å gjøre å slå hardest på den, og så går den opp, og så får du på en måte en poengscore da. Så det var greia, vi skulle slå på den. Så konkurransemessig som jeg slår alt jeg kan på første slaget. Riktig nok får jeg den høyeste scoren, superfornøyd. Så skal vi gjøre det her en gang til. Problemet bare at rett ved siden av boksegreia så står det en annen maskin, som da en jernmaskin. Og akkurat I det jeg slår, så treffer jeg, men så sklir hånda mi av, og treffer på en måte kanten på den andre maskinen, akkurat I kanten, og med full kraft da, og kjente jo der og da at ok, dette her var ikke godt, nå jeg redd jeg har brukket fingeren, og det jo det som også skjedde. Så det jo egentlig ikke noe annet enn at jeg selvfølgelig, nå kan jeg si at det jo fryktelig kjipt. Jeg burde aldri gjort det, bla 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 bla, men samtidig så jeg litt sånn, for meg så det viktig, jeg kan ikke slutte å leve I hvert fall til en viss grad normalt liv. Og det å være ute og gjøre noe med kompisene, som veldig, veldig sjeldent, det viktig for meg, og viktig for at jeg skal holde humøret opp og kunne gidde å holde på med det her. Og da det jo selvfølgelig ekstra kjipt at det skal bli sånn, men det nå en gang sånn at skaden ennå skjedd, og vi får nå ikke gjort noe med det. Så da får vi bare prøve å få denne hånda til å bli bra så fort som overhodet mulig, og forhåpentligvis, det hadde vært jæklig rått å kunne ha gått skitour da, og så vet du at 13 dager før du begynner skitour så har du knokket hånda. Så nå det målet, og så får vi se om det går eller ikke, men det noe eneste jeg kan ha fokus på nå. Så da får jeg bare prøve å ha fokus på andre ting. Nå får jeg trent beina mine. Det blir ski uten staver, det blir løping, det blir sykkel. Med andre ord, jeg skal fortsatt trene, og jeg har gitt opp sesongen sånn World Cup sammenlagt, men jeg har ikke gitt opp å vinne skirenn. Så vi skal fortsatt gå skirenn I 2020, og I sesongen her, så det tungt. Det sitter langt inn, og det jo sånn, det verste jeg vet, det folk som etterpåklok, som begynner å si sånn, ja, hvorfor gjorde du det, men poenget her at for min del så det, hadde jeg visst at det hadde vært sånn, så hadde jeg jo selvfølgelig aldri gjort det. Så jeg kan ikke slutte å leve heller, og da får vi bare ta det sånn, og da må vi ta den støyten sånn som den og så må jeg bare prøve å holde motet opp og være så flink som overhodet mulig, og ja, det egentlig ikke så mye mer å si. Så det ble en litt annen avslutning på uka enn det vi hadde hoppet på. Så jeg har vært på legevakta I 3 timer I dag, og tatt alt mulig av røntgen og greier. Så sånn det. Så da får vi bare prøve å holde motet opp, og så får vi kalle det en uke, og så kan vi jo komme med en oppdatering neste uke. Så det tungt, men sånn livet. Det motbakke det går oppover igjen, så den motbakken har nå begynt, og den begynner nå, har det begynt å vært noen ganger nå, så den blir bare lenger og lenger, men jeg har vel godt av det. Så
Men sånn er livet. Så da tror vi bare kaller det uke, og så ses vi neste uke hva det nå inn den bringer. Så på gjensyn, folkens. Livet er hardt. Noen ganger.